på med beacons. Ja, vi har to beacons, da må vi nesten det. Vi kan ta en cabin, ja. Hei folkens, velkommen tilbake igjen til Farming Simulator 2015. Eller nei, faktisk bare Farming Simulator 15. Jeg har fått slått her, så jeg tenkte vi skal bare begynne å få kjøre det inn. Denne traktoren her er nydelig, elsker han. Enkelt og greit. Og som dere ser så har vi fått litt lysere her. Så jeg spolte frem til at det ble morgen, så sånn at vi slapp å for å kjøre i mørket. Men prøv å få fylt opp siloen, ja. Det kommer nok til å ta mer enn denne bogna her. Men skal vi se, hvordan går det med kyrene våre? 70% er vi på nå. Silage, grass, så vi trenger strå. Også selvfølgelig mixed rations. Men vi får i hvert fall inn litt penger på deg, og det er bra. Alle penger hjelper til. Så skal vi se. Jeg har ikke fått noe great demand på noen ting enda. Jeg heller på med siste jorda for så det, sånn at vi får fylt opp igjen siloene våre. Det trengs. Oi, kjører litt utenfor her. Vi får kjøre opp igjen og fikse det vi ikke får med oss nå. Nå er vi snart på 100%, og vi har faktisk en del igjen. Det er nice. Så jeg tror nok vi skal få inn en del i siloen vår med å slå det vi holder på med her. Må begynne der, ok, greit. Da vet jeg det. Jeg skal jevne det litt ut her, sånn at vi ikke får alt på en plass. Prøver i hvert fall. Sånn. Det var ei vogn. Jeg vet ikke om vi bare skal kjøre. Nei, vi kan vente. Vi trenger ikke ha noe inni der enda. Så nå skal vi bare lage til silo, sånn at vi har masse silo. Så det blir jo bra. Vi har jo ballene våre, sånn sett. Så her er kvite. Skal vi se. Skal vi få tatt opp det. Små greiene her. Skal vi snu. Gjorde en så dårlig jobb da. Det er ikke den beste svingradiusen på disse traktorene når jeg har denne vogna her. Sånn, nå skal vi prøve å få tatt det. Spinne litt sirkler, lage litt kornsirkler. Dårlig humor, ja. Skal vi se, da skal vi ta og få fylt opp en vogn til. Så nå når vi holder på med kyr, så er jo det dette her som er main priority, sånn sett. Eneste med, vi trenger som sagt stråballene. Til det så trenger vi også ja, han er ferdig med å så, ser det ut som. Vi må bare sjekke det. Hvor er han? Der er han. Yay! Ferdig å se. Så. Se, ja. Den er grei. Nei, det er han ikke. Hvorfor har han bare... Hæ? Ja, selvfølgelig. Jeg har latt tida gå litt. Så han er ferdig å se. Han har bare... Jeg begynte å kjøre tida litt før jeg var ferdig med å... Så hele jorda her, så derfor blir det litt sent på de siste der. Men det er greit. Det skal vi klare. Så det vi må gjøre nå, det er å fyre i gang
sånn at vi får sprayere. Jeg vet ikke om det er for sent nå, men vi prøver likevel da. Og så må vi få selt litt mer. Nå har vi bare 5500. Vi har mulighet til å ta opp lån nå, så det er jo bra. Så vi er ikke helt på bar bakke. Hvis noe nok skulle skje. Jeg vet ikke hva jeg skal sette denne her. Nå skal vi ha sprayeren her. Bare sette den her, jeg. Sleng den ifra meg. Sånn. Så nå har jeg canola på det store. Og så er resten barley. For de som ikke fikk med seg siste episode, så er det der også. Skal vi se om det er stort nok. Ja. Gud. Så da kan vi konsentrere oss her igjen. Vi må få fylt opp vogna. Så vi skal... Hvor mye var det siloen var oppi nå? Glemte å sjekke. Uansett må dere ha godt nyttår forresten. Nå spiller jeg inn denne her litt før nyttår. Så jeg kom nettopp på at denne her blir jo lagt ut. Det blir vel faktisk første juledag, nei, første nyttårsdag. Så det er vel det som er i dag, når dere ser denne episoden. Så ja, godt nyttår. Håper feiringen var bra. Alle har det fint og flott. Håper ingen har blitt skadd på noen raketter eller noe sånt. Jeg har hatt feiring, eller jeg skal feire, hvis jeg skal si det riktig i forhold til hvor tid jeg spiller inn. Så skal jeg feire med et vennepar av oss som kommer på besøk, som har en liten guttunge der også. Så vi skal slappe av her hjemme, ta det helt med ro, spille litt spill. Jeg fikk meg kortspillet Cards Against Humanity med søstrene mine og søstrene i hvert fall. Så det kommer vi nok til sikkert til å sitte og spille en del på nyttårsaften. Hvis det stemmer her plutselig. Det er ikke bra. Det er en ting jeg trenger for å lage videoer. Men ja. Så mest sannsynlig så har vi hatt en veldig fin feiring. Og 26% er vi på nå. Vi må nok litt mer enn det. Så vi skal ta og hente litt mer, ja. Vi kunne vel faktisk ha gjort dette om til silo. Vi trenger vel ikke å ta den 100%. Hvis jeg ikke husker helt feil. Få med meg det jeg mistet her. På med beacons. Ja, vi har to beacons. Da må vi nesten... Vi kan ta en cabin nå. Så her er da cabinen på denne traktoren her. Veldig flott. Masse knapper og styr og stel. Radio. Er det kassett? Nei, det er CD-spiller. Og vi har... Temperaturmåler, oljetrykk ser ut som. Nei, jeg tror det er det. Så. Masse stash. Klarer vi å få med oss noe av det her nå? Det blir 15.000. Nesten 16.000, ok. Men det er jo 38.000 tror jeg vi kan ha totalt.
tror ikke vi klarer å fylle en hel vogn til, men vi skal gjøre så godt vi kan. Vi kjører ned igjen, vi lar det den ligge. Det som var der. Åh. Det ble litt for masse til å miste. Kanskje bare kaste ifra så masse gras. Det går ikke. Det var litt kjipt. Jeg tror ikke jeg kan ha denne frontloaderen som vi kjøpte på denne traktoren her. Da må vi ha en av de mindre. Og rotet jeg fryktelig her med å plukke opp. Skjønner ikke hvorfor det plutselig skulle være så veldig vanskelig for meg i dag å få dette her skikkelig til. Men, men. Det var mer kjøring. Jeg har satt og lurt litt på om jeg kanskje kommer til å streame litt. Jeg skal prøve å streame. Egentlig bare litt de tingene som jeg... men jeg vet ikke hvordan kvaliteten på Steam... Nei, på Twitter... Twitch.com blir for min del, for jeg tror nettlinjen min er for dårlig. Men... jeg tror jeg kommer til å gjøre det likevel, da. Prøve. Så kan dere heller komme og se. Hvis dere vil abonnere på meg på Twitch, så er det... Eller abonnere da, hvis dere vil følge meg. Ja, ja. Subscriptions også er... velkomne, selvfølgelig. Men... så jeg i hvert fall bruker navnet mitt JPEP2. JPEP var dessverre tatt, så derfor måtte jeg ta det totale bakom. Men, ja. Så hvis dere følger med der, så får dere beskjed om når jeg streamer. Så kan dere heller komme inn og si at, nei, vet du hva? Hva driter det her? Det er alt for dårlig kvalitet. Eller, yay. Kult. Stream mer. For da vet jeg om jeg skal streame, eller om jeg skal drite i det. Rett og slett. Skal vi se. Da er vi ferdig. Kjørte han bort der, han er, ok. Greit. Han har... gjorde det litt annerledes enn jeg hadde tenkt. Tydeligvis. Men det er greit. Da slapp han å sette seg fast i treet her oppe. Jeg lurer på det treet der skulle egentlig ha vært kuttet ned, for det har ødelagt for meg flere ganger. Henta... denne traktorgreiene mitt. Nei, denne kuttet den, mener jeg. Men skal vi se. Skal vi ta og... nå får vi inn en haug med kanoler, da. Så jeg lurer på om vi skal ta en vogn. 42.000 blir det. Og bare kjøre ned til Transport Company med det. Ja, jeg tror faktisk vi gjør det. For vi trenger litt mer penger. Vi skal kjøpe litt mer ting til dyrproduksjonen vår. Vi skal jo ha den ballemaskinen som lager firkantet baller. Og vi skal ha... hva mer var det da? Det var noe mer. Ja, vi skal ha masse mer, uansett. Men vi kjører det her først. Så skal vi bare få fylt opp her. Sånn. Skal jeg få kjørt ned dette her, jeg? Så nå kommer jeg til å sladde noe vanvittig ned i her. Vet du hva? Det her går for dreit. Så vi skal gjøre sånn. Vi skal hoppe inn i den. Vi trykker av hire-knappen. Skal vi bare hive oss inn i denne her først, sånn at vi får satt på sprayingen igjen. For denne her klarer det fint å spraye.
tok han gjær selvfølgelig. Åh, come on. Sånn. Skal vi opp igjen her. Ja, så skal vi ta og få satt på greien. Sånn. Da skal vi få kjørt ned kanolen vår. Så vi får litt mer pang. Sånn. Og nå kommer jeg til å skli. Så tror jeg vi skal vaske ting her etterpå. Ok, nå heldig ikke jeg. Jeg heldig ikke fartknappen, altså dobbelt ved inne i det hele tatt. Så nå blir han faktisk bare skubba her. Det går bra det. Da er det bare rett bort her, så vi kjører fint over, over jorda. Så vi tar det ned der vi, der bilen kommer nå. Ja, den er ganske skitten nå, ja. Oi, menneske! Det var... på menneske her. Ingenting! Du kjører rett igjennom deg. Så det er ikke sånn... GTA-greier at du kan fare og drepe folk med traktor og tung last. Det er jo bra. Slipper vi ha det på samvittigheten. 50 000 fikk vi for den vogna der, faktisk. Hei, hei. Det er jo bra. Se der, ja. 106.000 igjen. Plutselig. Er det noe her vi trenger da? Vi har kjøpt det vi trenger der. Tethers har vi. Windrowers har vi. Loading wagon har vi. Så det er egentlig den her. Og den. 128.000, ok. Sales, ingenting. Vi skal også kjøpe på truck, men ikke enda. Det er ikke en prioritet helt enda. Men jeg tror ikke det er noe sånn akkurat noe vi trenger. Kunne kjøpt flere kyr selvfølgelig. Vi har vel bare... cow... Vi har 20 kyr. Ja, vi må begynne med... saudene også. Stemmer det. Det har jeg helt glemt. Jeg vet ikke hva som er raskest. Kjør opp her, eller kjør opp den bratte på. Jeg tror det er raskere her, faktisk. For saudene er jo her nede. En plass. Ja, rett her nede. Så det må vi få sett på også. Men først og fremst så skal vi få opp hele den ja, produksjonen av ting og tang med kyrene. Sånn at vi har det. Jeg må sjekke om her er noe her. Wheat for grain elevator. Jeg ser ikke at det er noe vits, altså. Eller er det det? Du får litt ekstra nå, men... wheat... wheaten skal jo egentlig til vindmillen. Men... skal vi se. Grain elevator på wheat er 13,44. $13.79 per tonn.
Vi skulle ha, han skulle ha 37 tonn. Skal vi se, 1379. Nå er jeg fremme kalkulatoren her, bare så dere vet det. 1344, altså det er en forskjell på 35 euro per tonn. Oi. Konge. Så det blir 1295. Så vi må ha 1295 euro i sånn bonus for at, ja, men det hjelpte. Det var jo 10.000 og noe på. Jeg tror vi må gjøre det. Greit, vi gjør det. Vi må da ned og få tak i det blir to vogner med wheat. Så skal vi vel ha det, tror jeg. Så skal vi ta og få gjort det. Ok, da har han. Ja, han har. Det så ikke ut som han hadde gjort noe med spraya og jorda, men det hadde han. Wheat. Ja, ah, vi har jo masse wheat da. Men vi må nok få i gang litt wheat-produksjon nå neste gang. Pa-pa-pa. Wheat. Skal jeg ta og sjekke om jeg får stoppe den på 37. Å nei! Jeg hadde glemt å skifte av vogn. Ja, ja. For jeg tror hvis jeg hadde tatt på coveret på denne her når han var 37, så hadde han sluttet å fylle, tror jeg. Vi skal prøve det en annen gang, hvis jeg husker det da. Meg og min husk. Not so good. No. Så nå er han snart ferdig med å spraye. Ja, han begynner vel faktisk på det lille jorda her borte også, tenker jeg. Jeg håper i hvert fall det at han tar det. For jeg tror sprayeren kommer litt inn på det jordet, og derfor vil han fortsette på det. Så nå skal vi se her. Kom an, man. Lurer på hvordan den andre traktoren hadde dratt i nære disse to vognene her. Men jeg tror vi må lage til et tog av disse vognene her når vi får en av de største traktorene. Oi, oi, oi. Se hvor mange har klart å trekke, rett og slett. Men det er en stund til enda. Skal vi se. Nei. Oh my god, vi må ned igjen. Vi skal gjøre en ting først. Dere har sikkert stått og skreket til meg. Accept. Bruker hjelpe. Bruker absolutt å hjelpe. Greit, vi kan tømme den her nå. Jeg har glemt å ta oppdraget. Nice one. Smarty pants. Da kan vi prøve denne teorien min. Skal vi bare holde på. Se her, ja. Jeg kjører den på andre jorda. Så han tar det litt sjåg. Kanskje har prøvd å få rydde opp disse her treda som jeg har også. Jeg synes det er laget en fryktelig dårlig måte å komme seg ned til. Nå har vi hatt 21.000. Så vi trenger 16.000 til. Greit.
Wheat, accept. Ja, det gikk videre. Hæ? Det skal være rett, ja. Jeg måtte bare sjekke, for høyderegningen min funket jo som sagt meget dårlig. Så jeg måtte bare være sikker på, ja. Da var cruisekontrollen satt til 10. Sånn. Så nå skal vi få litt ekstra peng her. Vi har jo 162 000 allerede. Den er bra. Nå får vi 10.000 for oppdraget pluss inntekter på denne vogna her. Så tror vi... Vi kommer... Ja, kanskje over 200. Nå er det ikke full vogn dette her også. Det blir ikke over 200. Så 2214 euro i bonus. Men det er... Den bonusen den dekker faktisk tapet i forhold til å levere det til grain elevatoren i stand for windmill. Så det der er et akseptabelt tap. Oi, der var den vi skulle ha. Så den er grei. Så skal vi bare ha igjen her borte vi. Kjem oss mellom treet her. Sånn, da kan vi begynne å få den ut igjen. Vi skal ta og kjøre bort her og begynne der, for ellers så hekter vi oss på huset. Men da tror jeg faktisk vi må avslutte denne episoden. Så dere får ha tusen hjertelig takk for at dere har sett på den. Og som sagt, godt nyttår! Håper dere vil følge meg videre i 2015, og så får dere ha et fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!